Is jij wakker? Kan je zelf jij lang? Ik zie die dus er, maar die dus er bakom, die dus er voor dit indre øye. Selve gulvet i verden. Ikke det selve trøggheten, du? Jo. Hadde noen kommet for å rappe fjellene, jeg hadde blitt så forbannet. Jeg hadde kjørt han personlig gjennom en kvisttakker og tråkket han gjennom et dørslag. Det går rappe selve horisonten, du. Ja, det noe heldigvis ingen som kan det, da. Du, det begynte med pop og singel og sang, og så har de gnogget seg inn til selve margen av landet vårt. Det er jo litt forskjell på litt sand og gallepiggen da. Gallo, hadde noen kommet for å rappe gallepiggen, hadde armert han i spiker og støpt han inn i porsjonspakka i sånne her og tøpper ved. Men det slipper du. Du kan ta deg gift på at det står en misunnelig smågnager av en søring og tenker, lyngsalpen de skal ha. Og hadde han vært, det skulle jeg vært der altså, jeg skulle hengt han opp i den samme sola bak de samme fjellene. Ja, da hadde jeg hengt her som en kleppes i midnattssol. Og til vinteren så skulle jeg logge han i bløtt og servert han med gulrotstapp og ny poteter. Og fjellsmør. Og fjell, kan du tenke deg, fjellsmør! Ja, det ble ikke lett å få tak i det. Nei, det ble ikke lett å få tak i når vi ikke har fjellene, du. Fjellsmør. Har du med rysmør og litt salt, så begynner vi ikke det samme. Og der fester du også. Hva skal vi gjort uten fjellene, du?